Jeg håper dette webinaret kan være en faglig inspirasjon og et bidrag inn mot å spre kunnskap om intervensjoner overfor barn med autismespektervansker, eller ASF. Jeg kommer først til å si litt generelt om naturalistiske intervensjoner, da det kan være nytt for noen. Deretter så vil jeg gi et kort historisk tilbakeblikk på utvikling av intervensjoner overfor barn med autismespektervansker, eller ASF. Så vil jeg gå over til å beskrive Jasper, som er en av flere naturalistiske intervensjoner. Jeg vil snakke om det vitenskapelige grunnlaget, kartleggingsmetodikk, kjennetrekk ved intervensjonen og sentrale opplæringsteknikker. Jeg har vært nødt til å prioritere stoffet. Det kan føre til at noen kanskje vil savne at jeg går mer i dybden på enkelte tema. Men jeg håper allikevel at webinaret kan gi en smak på Jasper som intervensjon. For de av dere som får lyst til å lære mer om Jasper, så finnes det et kurs på nett som er anslått å ta ca. 4 timer. Kurset er en innføring i Jasper. Du følger 2 barn gjennom kartleggingsfasen og starten på intervensjon. Det er ca. 8 kapittel som du skal gjennom. Og for 4 eller 5 av kapitlene så kan du ta en multiple choice som du må score 80% eller høyere for å ende opp med et kursbevis. Men som sagt, det er et kurs jeg vil anbefale for den som er interessert. Naturalistiske, utviklingsbaserte, atferdsanalytiske intervensjoner er en betegnelse på intervensjoner for små barn med autisme, som inkluderer kunnskap fra utviklingspsykologien og atferdsanalytiske prinsipper. Den engelske forkortelsen for disse intervensjonene er en DBI. Begrepet naturalistisk viser til at intervensjon skjer der hvor barnet lever, leker eller engasjerer seg i ulike sosiale aktiviteter. Vektleggingen av å lære funksjonelle ferdigheter i naturlige sammenhenger er et grunnleggende element ved alle NDBI-ene. Det vil si at valg av ferdigheter gjøres ut ifra om det enkelte barnet kan bruke ferdighetene hyppig, at de er meningsfulle, at de fremmer selvstendighet, og at de forbedrer sosial fungering. Noen av NDBI-ene er brede eller omfattende intervensjoner. Det vil si at de retter seg mot et bredt spekter av funksjon på tvers av ulike utviklingsområder. Eksempler er Pivotal Response Treatment, eller PRT, og Early Denver Model, ESDM. Andre NDBI-er er fokuserte intervensjoner som tar for seg spesifikke områder for atferd og utvikling. Et eksempel på en fokusert intervensjon er Jasper. Før jeg går videre, så er det relevant å nevne at NDBI er en videreutvikling av tidligintervensjonsprogrammer som ble utviklet på 1980-tallet. Som kjent er det stor variasjon blant barn med
med ASF. Også når det kommer til hvor bra de responderer på behandling. Det er derfor stort behov for kompetanse på et bredt spekter av kunnskapsbaserte metoder og teknikker for å møte behovet hos det enkelte barnet. Dette poengteres i en europeisk veileder som ble utgitt i 2020. Veilederen gir ikke spesifikke anbefalinger, men er en praktisk veileder for fagpersoner som ønsker en oppdatering når det gjelder behandling av barn og voksne. Som jeg har nevnt tidligere, finnes det flere NDBI-modeller. Noen har et mer solid forskningsgrunnlag enn andre. De seks modellene som er på lysebildet her, er de som anses for å ha det mest solide forskningsgrunnlaget. Det er da Incidental Teaching, Pivotal Response Training, Early Start Denver Model, Enhanced Milieu Teaching, Project Impact, Joint Attention, Symbolic Play, Engagement and Regulation, forkortet til JASPER. I tillegg til at de seks NDBI-modellene er godt dokumentert, så fyller de også kvalitetskriteriene som er laget for at en intervensjon skal kunne falle inn under NDBI-rammeverket. Så per i dag så er det Incidental Teaching, JASPER, Pivotal Response Treatment, Enhanced Milieu Teaching, Early Start Denver Model og Project Impact som alle fyller de her kriteriene. Det værer seg bruk av kjernekomponenter, felles prosedyreelementer, opplæringsstrategier, og at det eksisterer litteratur om den enkelte intervensjon. Nå skal jeg ta et historisk tilbakeblikk på intervensjoner for barn med autismespektervansker. Før 1960-tallet så var det en rådende oppfatning at barn med autismespektervansker ikke kunne lære. Tidlig på 1960-tallet så viste studier at barn med ASF kunne lære en enkel oppgave hvis utført oppgave resulterte i en positiv hendelse. Og her oppdagelsen ble etterfulgt av en betydelig økning i studier. Basert på læringsprinsipper i perioden 1967 til 2004, knyttet til språk, sosiale ferdigheter, lek, adaptive og akademiske ferdigheter, så vel ferdigheter for å håndtere forstyrrende atferd. Dette arbeidet reflekterte det nye feltet av atferdsanalyse, eller ABA. Bruk av atferdsprinsipper for å lære barn nye ferdigheter og redusere problematisk atferd tok et stort steg fremover gjennom arbeidet til Ole Ivar Løvaas. Intervensjonstilnærmingen på 1980-tallet var svært strukturert og atferdsrettet. Enkelt forklart foregikk innlæring ved at ferdigheter ble brutt ned i mindre separate
komponenter og lært inn en etter en. Ved bruk av avgrensa treningsforsøk eller Discrete Training Trials, forkortet til DTT, inntil den fullstendige ferdigheten var lært. Deretter så forsøkte terapeuten å generalisere ferdigheten over person og situasjon. Denne tilnærmingen fokuserte ikke på andre aspekter ved utvikling, som spontan kommunikasjon, engasjement, selvstendighet og fleksibilitet. Selv om DTT ble svært populært blant foreldre og fagpersoner, viste forskning på 1980-tallet at metoden hadde sine begrensninger i form av manglende generalisering, forekomst av flukt, unngåelsesatferd, mangel på spontan respondering og prompt eller hjelpavhengighet. De her begrensningene førte til at flere forskere fra ulike disipliner begynte å forske på de her påviste begrensningene. Fremskritt innen utviklingsvitenskapen, spesielt de som jobbet med å fremme tidlige kommunikasjonsferdigheter, sosialt og affektivt engasjement, ble et viktig utgangspunkt for å forbedre datidens tidligintervensjonsprogrammer. På slutten av 1980-tallet og 1990-tallet så begynte forskere å lete etter de tidligste grunnleggende utviklingsprosessene som kunne forklare kjernesymptomene ved ASF. Resultatet var starten på arbeidet med å definere tidlige trekk ved ASF. Studier som sammenlignet førskolebarn med og uten ASF var spesielt nyttig for å kaste lys på tidlige vansker som karakteriserte barn med ASF. Og de her vanskene ble avdekket innen området sosial orientering, imitasjon, felles oppmerksomhet, affektiv gjensidighet og respons på emosjonelle stimuli. Studier av hjemmevideoer viste at spedbarn som senere utviklet ASF ikke reagerte på navnet sitt, hverken pekt eller vist frem eller ga blikkontakt. Og således viste jeg tidlige tegn på ASF ved 10-12 måneders alder. Disse funnene begynte å forme så vel strategier som valg av mål i tidlig intervensjon for barn med ASF. Teorier om typisk utvikling vektla den aktive rollen som barnet har i interaksjon med det sosiale og fysiske miljøet. Lek med objekter og sosialt samspill var en viktig arena for selvstendighet og utvikling. Dermed begynte forskere å fokusere på intervensjonsmetoder som tok utgangspunkt i barnets initiativ og spontanitet, heller enn at barnet var en passiv mottaker av intervensjon. Forskning på typiske sped og små barn viste også at et stemningsfullt sosialt miljø
var svært gunstig for læring. Forskning på barn med ASF viste at tilstanden er assosiert med mangler knyttet til affektiv deling og sosial motivasjon. Som en følge av dette så begynte intervensjoner å bruke strategier for å fremme affektivt engasjement. Studier av typiske spedbarn viste også at tidlige ferdigheter som felles oppmerksomhet og imitasjon var kritisk for utvikling av senere ferdigheter. Felles oppmerksomhet er altså koordinering av oppmerksomhet mellom objekter og personer med den hensikt å dele. Som et resultat så begynte tidlig intervensjon å innlemme ferdigheter som var grunnleggende forløpere for språk, felles oppmerksomhet inkludert. Etter at kunnskap fra utviklingspsykologien og utviklingspatologien var inkludert i tilintervensjonsmodellene, så ble det klart at de kunne forenes med atferdsanalytiske prinsipper. Denne koblingen forbedret barnas motivasjon for å lære, læringshastighet og evne til å generalisere nylige innlærte ferdigheter til nye betingelser. Naturalistiske utviklingsbaserte atferdsanalytiske intervensjoner var resultatet av integrasjonen av utviklings- og atferdsanalytiske prinsipper. Så vil jeg gå over til Jasper og forsøke å beskrive intervensjonen. Jasper er et akronym som står for Joint Attention, Symbolic Play, Engagement og Regulation, altså felles oppmerksomhet, latesomlek, engasjement og regulering. Da vil jeg gå over til å snakke mer spesifikt om Jasper. Jasper ble utviklet av Connie Cassari og The University of California, Los Angeles, og startet å ta form i 1997. Jasper er både en fokusert og fleksibel intervensjon. Og med det så menes det at intervensjonen har fokus på kjernevansker knyttet til sosial kommunikasjon og fleksibel i den forstand at intervensjonen enten kan gjennomføres alene eller i kombinasjon med andre intervensjonsprogrammer. Jasper er trolig den NDBIVA-modellen som er mest solid forankret i utviklingsbaserte strategier. Jasper har som mål å legge til rette for vekst i sosial kommunikasjon på tvers av fire områder. Felles oppmerksomhet, latesomlek, engasjement og regulering. Og den har spesielt fokus på initiering av felles oppmerksomhet. Det vil si koordinert blikk, vise og gi objekter for å dele interesse, og peke for å vise eller be om.
Leik er ikke bare en kontekst for læring, men et mål for intervensjon. I tillegg vektlegger Jasper også regulering som en viktig forutsetning for læring. Jasper bruker en kombinasjon av aktive strategier for å fremme engasjement, som for eksempel å imitere og modellere språk, leik og affekt. Og den voksne tilpasser samspillet med barnets ferdighetsnivå og hyppighet av kommunikativ atferd. Strategier som gir rom for spontan initiering av sosial, kommunikativ og lekeatferd. Jasper gjennomføres i en naturlig kontekst, spesielt i leik eller leikerutiner. Ideelt sett varer Jasper-økt i ca. 45-60 minutter, men varigheten varierer med hensyn til barnets alder, funksjonsnivå og evne til regulering. My research has been really focused on core deficits in children with autism. And children with autism have a specific problem or delay in their use of joint attention gestures. When babies come into the world, they're not able to coordinate their attention with somebody else. It has to develop slowly. And it does, it develops between about 4 months and 24 months. And until they're able to attend to what other people attend to, it's relatively difficult for them to learn from other people. And until they learn to coordinate their attention with other people, it's hard for them to understand what words are. We learn to follow the gaze and follow the attention of somebody else. That's like learning to comprehend language. But then we start to be creative. We start to generate language, and we also start to generate bids to direct the attention of other people. It's that generation of things, developing the capacity to share information, to express ourselves, or to share our point of view, that children with autism have a particularly difficult time with. More triangle. Want red? We're almost halfway through intervention with Parker. He is minimally verbal, so he doesn't use expressive language to communicate his wants and needs very independently. So what we work on in our intervention is increasing his engagement in play activities with an adult, and then increasing his use of language within those activities. Dump in! When Parker started, he was using 1 to 2 words, and so I kept all my language at 1 to 2 words. All thick squares. As we've gone through intervention, he's now using 3 to 4 words, and so I will use 3 to 4 words. And we try to match the frequency as well. So if he's not talking very often, I'm gonna model language less often. No! One of the things that Parker's really interested in is trucks. And when he first came into our intervention, it was hard for him to really play functionally and interactively with trucks. So we started by just having 2 trucks at a time, minimal materials, and modeling some different play actions. 3. Want red truck?
One of the things that's hard to notice when you're watching this type of intervention is how much structure and facilitation actually is going on. Moving materials around, making sure the environment is set up in a way that is conducive to them being able to generate their own ideas, but not being overstimulated. If I saw that he was really getting hyper-focused on an object and wasn't able to be engaged with that object, I would remove it from the environment so that we could move on. Put square in. More square in. Put square in. I keep very detailed notes about where he is when he starts any type of new therapy. And then I periodically, about every 2 to 3 weeks, document any progress. What this program has shown us is by the adult or the other child doing less, speaking less, it actually forces Parker to initiate and be spontaneous, whether it be action or speech. And that's been the greatest learning and the greatest difference between other therapies that I've seen. He goes to a public school in LA Unified called Castle Heights. It's a preschool program for children with autism. In addition to that, he has behavioral therapy after school, speech therapy, occupational therapy, a program called NeuroFit. So he's a busy boy. He works about 45 hours a week. In the first intervention study that we did, we took children from all the same early intervention program that was based on applied behavior analysis. So these were children getting 30 hours of intervention a week. And what we found from this very short-term but intensive intervention, if we taught joint attention skills, the kids did more joint attention. Or if we taught play skills, the children did better on play. But if we didn't teach either of those and they just got the ABA program, they didn't improve in those skills. And more importantly, when we tested the kids a year later, we found that initiating joint attention skills were associated with better language skills. We now call that treatment approach JASPER. So joint attention, symbolic play, engagement, and regulation. Within a lot of these different kinds of interventions, they're more alike than they are different. They're all, in a sense, a combination of some developmental principles and behavioral principles. We'll get 4 and 5 word sentences from him now, whereas before we were lucky if we got a 2-word phrase. His play before was very much what I would consider self-stimulatory or a stim, where he would utilize toys to make a certain noise that he found attractive or to fill containers, empty containers. It was all tended to be repetitive action. Now what we see from Parker is incredible. He's pretending with toys. He is using a dump truck to actually dump things, which, you know, to most parents doesn't seem that exciting, but for me, it's like New Year's Day. Parker has just a delicious little personality, and I just want the rest of the world to get to know him in the way that I do. And the only way the rest of the world is going to get to know him is with language. Når en ønsker å undersøke effekter av en intervensjon, så er såkalte randomiserte, kontrollerte studier, eller RCT-studier, regnet som den beste forskningsmetoden. JASPER er grundig dokumentert. Det er gjennomført mer enn 10 randomiserte, kontrollerte studier, som inkluderer bortimot 500 barn. Jeg skal nå forsøke å oppsummere noen av disse studiene. Flere av de randomiserte studiene gjelder små barn i alderen 3-4 år med ASF. Det er også støtte for at JASPER kan være en effektiv metode for barn i alderen 12 måneder til 8 år.
Anvendelsen av Jesper strekker seg ut over klinikere til foreldre, lærere, ufaglærte og andre omsorgsytere. Randomiserte studier av Jesper har også vist utvikling eller effekter over flere utviklingsområder. I en studie av Kasari Freeman og Paparella fra 2006 så hadde barn som mottok fokusert felles oppmerksomhetstrening en betydelig forbedring i initiering av felles oppmerksomhet og respons på felles oppmerksomhet enn kontrollgruppa. Samme studie viste også at barn som mottok late-som-leik-intervensjon hadde mer variert og avansert leik enn kontrollgruppa. De her funnene har blitt replikert eller gjentatt. Trening på felles oppmerksomhet og late-som-leik har også vist en bedring på ekspressive språkferdigheter. Forskning på barn mellom 5 og 8 år med mangelfullt språk har også vist at Jesper godt kan kombineres med andre intervensjoner. Mål for Jesper-intervensjonen tar utgangspunkt i kartlegginga Short Play and Communication Evaluation, som er da forkortet til SPACE. Hensikten med kartleggingen er å komme frem til utviklingsmessig passende mål og velge ut motiverende lekeaktiviteter som støtter opp om barnets nåværende ferdighetsnivå. SPACE er en lekebasert kartlegging designet for å avdekke ferdigheter barnet mestrer eller som er på vei for å velge behandlingsmål knyttet til sosial kommunikasjon, det vil si verbal og nonverbal felles oppmerksomhet, be om ferdigheter, leik, engasjement og regulering. Jesper tilbyr en rekke strategier for å møte mangelen på engasjement, selvstimulerende atferd, reguleringsutfordringer, leik og kommunikasjon hos barn med autismespektervansker. Å tilrettelegge miljøet innebærer å opprettholde alle aspektene ved de fysiske omgivelsene for å støtte barnet og redusere distraksjoner. Det inkluderer det fysiske oppsettet av rommet, rutiner, valg og leker for å matche barnets interesser. Gjennom imitasjon repeterer og reagerer den voksne på barnets produktive lekeferdigheter. Gjennom å modellere demonstrerer denne voksne en utviklingsmessig relevant ferdighet for å frembringe felles oppmerksomhet, språk og leik. Lekerutiner er konteksten for læring. Rutinene inkluderer utviklingsmessig adekvat lekemateriell, to aktive lekepartnere, repetisjoner og en kombinasjon av kjente og fleksible trinn. Nye trinn legges til en allerede etablert lekerutine. På forhånd er de fysiske omgivelsene tilrettelagt slik at barnet kan initiere eller legge til nye momenter i leken. Og det gir støtte til variasjon og mer avansert lek. Flere strategier støtter kommunikasjon som å imitere og legge til rette for initiering, og den voksne modellere utviklingsmessig adekvate ord og gester i lekerutinen. I leik speiler den voksne barnets tempo hva gjelder språk og leik.
Jesper benytter et hierarki av hjelpeteknikker eller prompts for å frembringe felles oppmerksomhet, språk og lek. Flere Jesper-strategier støtter engasjement og regulering gjennom tilrettelegging av miljøet, tilrettelegging for suksess i situasjonen, og en forsøke å komme utfordringer i forkjøpet før barnet mister engasjement eller blir dysregulert. Et overordnet mål for Jesper i lek er økt initiering, variasjon og kompleksitet i lekeferdigheter. Jesper følger et hierarki av lekenivå. Alt i alt er det 16 nivåer fra enkel årsak-virkning-lek til tematisk lek. Jeg kommer ikke til å gå noe videre inn på de enkelte lekenivåene nå. Den som er interessert kan ta kontakt med meg på e-post tor.jullumstro@ntnu.no, små bokstaver. Så kan jeg sende over en oversikt over de 16 lekenivåene pluss en beskrivelse. Når det gjelder engasjement, så følger Jesper en utviklingsmodell for typiske barn. Forskning knyttet til engasjement har identifisert 6 ulike engasjementstilstander som kan variere i en samspillssituasjon. Alt ifra å være uengasjert til den mest avanserte form for engasjement, nemlig koordinert felles engasjement. Og det er i det her høyeste nivået av engasjement at barna koordinerer mellom objekter og personer. Jeg kommer ikke til å gå noe videre inn på de ulike engasjementstilstandene, men igjen så kan dere rette en henvendelse til meg, så kan jeg sende en oversikt over de ulike engasjementstilstandene med en beskrivelse. Da vil jeg takke for meg. Jeg håper dette har vært en faglig inspirasjon og et bidrag inn mot å spre kunnskap om såkalte naturalistiske intervensjoner for små barn med autismespektervansker.